Takk, president. Høyre støtter ikke dette forslaget. Det er ikke fordi vi ikke ønsker strenge straffer for denne type kriminell adferd, men fordi at vi så sent som i 2020 økte både strafferammene, minstestraffen og annet gjennom vedtak i Stortinget innenfor denne gruppa. Det er allerede høye strafferammer, og vi synes det er litt tidlig å gå på å øke de ytterligere. Så når vi stemmer mot, så er det ikke fordi, og det er heller ikke et uttrykk fra Høyre, om at vi ønsker å ta i mild hånd på det som gjelder vold mot politiet. Tvert om, de som står i fronten for å beskytte samfunnet, de skal beskyttes både materielt, men også ikke minst gjennom kraftige reaksjoner hvis folk utøver vold eller truer dem.